세발을 내릴 또 펠은 마세요. Dette er min drikkevenn. Vil du ta med Karin?
se. Vi chiller på Mac'en. Jeg har tatt av meg jobben som grillmaster. Oppvokst på riktig side av elva. Hvilken elv? Glomma. Du kjente minnevideoen, Maria? Føls av redninger, jeg er ikke. Maria. Hey, Maria har bursdag om 4 timer eller noe. Nei. 2 timer. Sommer vil du mer! Hvordan har bursdagen vært, Maria? Jeg vil bare bli banket. Maria, du banket bursdagen. Det var hardt. Jeg ble nedverdig. Hvor slår meg? Bare en trinn jeg har vært. Jeg ble vondt, hva faen? Det går fint, jeg tar det. Sentrifaktion life! Og du vet det blir whisky. N to the B, N to the B, N to the B. Nei, det blir ikke noe refreng på krokka. Da er vi på rulling. Vi er skikkelig på rulling nå, vet du. På rulling? Ja, men jeg ruller. Jeg ruller. Ellers du ruller sånn. Jeg ruller. Skala! Jeg ønsker meg... Oi! Jeg fikk jo hovedfase. Jeg ønsker meg... Jeg vet da faen, jeg vet spennende. Bare håpe at alle kommer seg og åpner deg ut av det her. Vi lager pølser. Det er ikke rart å bli mye videoer når du filmer baconpølser. Ja, det er det jævla kamerarullen deres. Takk barn, barna de er skjerrig. Beauty and a beast.
unnskyld. Ja, du har min dom, mener. Men dere, dommen tar jo, du ikke mer av nå. Jo, jeg må. Hallo, Emma. Jeg har mistet ymsteren. Dela, du tenker dommen nå, vi venter med dommen til neste stopp. Men jeg har ikke mer dom. Jo, du har mer dom. Men skal du ta vare på den? Ja, jeg tar vare på den til på neste stopp. Det Dela på en fors. Det nok, Lisa! Synder upp ett hav Ett ännu inte skrivet blad Skriver du, skriver jag Du viskar något till mig och Ikke noe problem. Jeg, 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 jeg! I wish somebody would have told me, babe. Someday these will be the good old days. All the love you forget, and all these reckless nights you regret. Someday soon your whole life's gonna change. You'll miss the magic of these good old days. Yeah, just say, just sing, love, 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 love,
Absolutt, ta med den videoen. Hils alle jentene, fordi, eller jeg. We just begun. Ja, det hyggelig. Vi har det. Damn straight. Never thought we'd get old. Maybe we're still young. Selv om jeg mangler vips fra fire stykker. Hashtag det meg. Ja. Alle, jeg elsker alle. Jeg elsker dere alle. Jeg ønsker alle en fin fremtid. Så her rulledag, dere. I love you guys. Ok, prøv den. Hei, det sausen og vassen. Det bare å si hei. Nei, kjære bussen, dere skank hele egen. Men jeg elsker dere fortsatt. Hvis dere finner meg til den, takk ut. Jeg gikk ikke bussen, dere skrev. Til det er gone. Punchline, setter folk. Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Pusten vår.